Simon har røket ut av finaleuka på Farmen, og dette var det han sa i intervjuet rett etterpå. Se på dette. Jeg har blitt overrasket over hvor praktisk jeg kan være til tider, og ja, gjøre håndverkarbeid som jeg ikke hadde helt anelse om at jeg kunne. Sånne ting er jeg litt imponert over meg selv på en måte. Og så ja, så har jeg gjort ting på TV da, som jeg ikke trodde jeg noen gang skulle ha gjort. Jeg har både sabotert ukesoppdrag og hadde nærkontakt med Tonje, så det hadde jeg aldri trodd jeg skulle gjøre før jeg kom inn hit. Jeg stemmer ikke det. Nei, vi har jo ikke stått på TV. Ja, ikke sant. Og jeg får helt sånn vondt da, å se på det her. Ja. Fordi du, når du røyket av Farmen, da var du i sjokk, var du ikke det? Ja, jeg var helt borte. Det var mye greier som skjedde. Ikke sant, jeg tappte der, fikk en litt trist beskjed fra utsida. Jeg var litt sånn... Ja, jeg husker ingenting ut av det her. Det var helt borte vekk. Så det var klart, det var litt trist. Det var litt trist, men... Men du sier at du hadde fått en litt trist beskjed. Ja, altså... Bestefaren min gikk bort dagen før. Da fikk ikke jeg beskjed om det før etter at jeg var slått ut da. Men det høres kanskje litt rart ut å si, men jeg kjente det litt på kroppen. Jeg var helt rart, helt fra det døgnet vi kom hjem fra denne matlagingen. Og til vi skulle i neste konkurranse. Jeg var ikke meg selv, jeg var helt borte. Klart, jeg har ingen fokus, og helt borte. Jeg kjente noe som ikke stemte da. Hvordan var det neste døgn utenfor gården? Helt merkelig. Jeg kom inn på hotellrommet der, og så meg selv i speilet. Og jeg kjente ikke meg selv igjen. Jeg var blitt så skrall. Helt sykt. Gått ned 12 kilo. Helt, ja, du ser, jo skikkelig mager ut. Ja, bestefaren min var gått bort. Det var litt rart det da. Og så, ja, mye inntrykk, og veldig rart. Jeg ville egentlig bare tilbake på gården.